Alors, qu'est-ce que le travail au moins pour les. Det er utrolig viktig å være klar over bestemmelsene både i 21 og spesielt 22. Et tiltak, her er det 22 da, som er nevnt etter 21, det kan ikke utføres. Det er ikke tvil, ikke sant? Den er bare helt tydelig. Det kan ikke utføres uten at søkene på forhånd er sendt kommunen, og den deretter har gitt til land. Jeg kan ikke liksom si at noen kan fortolke seg vekk fra innholdet i den bestemmelsen der. Han er tingene klar, og han er prøvd hundrevis av ganger. Men det gjorde jo ikke Lille Sande på Norge der. Du sitter i gang samme dag som de sendte den inn. Ja, det var ulovlig i gang samt. Helt utvilsomt. Jeg er ikke tid. Kommunen peilet ut, og jeg fant ut at vi skulle ikke lage mer støy, for det at vi fikk jo kommunen med oss, så er det ikke vel. Så i stedet for å måtte gi dem den øl og tygge på, så lot man egentlig bare ligge. Men vi har ikke glemt den, for de der hører han igjen og igjen. Og her, med mindre, unntaket følger 25, 26, som er aktuelt for oss, så har altså vist han dekkes av 26 tiltaket. Så kan det være unntatt. Men ikke hvis jeg snakker om dispensasjon, den må være avtatt. Og her er det viktig at det er jo tiltaket som sådan, med alle sine elementer. Du kan ikke splitte opp et tiltak og si at nå søker jeg om 4 etasjer. Neste gang søker jeg om 6 meters bredde. Og så søker jeg om kjeller. Altså, det er ikke slik det funker. Et vindindustrianlegg er et vindindustrianlegg, og et tiltak er å vurdere utifra om det er tilgang på den infrastruktur tiltaket krever. Det vil si at hvis ikke du kan få fram en kabelgrøft der, så er det noe som heter hinder som må avklares. Hvis ikke du kan få adkom, så er det noe som heter hinder som må avklares. Hvis det plasseres et sted der rasfare, så er dette hinder. Da er det noe som må avklares. Hvis det plasseres i klomsone, så er det noe som er til hinder, det må avklares. Og dette er jo ingen kommune som overhovedet har gjort, når de skal finne ut av hvordan eiendommen skal utformes. Det er jo ikke søkt om eiendom. Da ser vi litt av poenget med hvorfor vi gjør det. Og det er etter 321 tiltaksavgjørelse som er ansvarlig for at tiltak utføres i samsvar med de krav som følger, og bestemmer seg gitt i eller i medhold av lov. Så kommuner som her frykter at de drukker i bare, det er så enkelt at jo raskere de legger seg på å følge norsk lov, jo mindre risiko er det. Så enkelt er det. I den grad de selv bryter loven, så er det klart de kunne besitte ansvar. Er ikke de gjort oppgave si etter loven, så kommer de et ansvarsforhold. Følger de denne her loven og kontrollerer at tiltakshaver har gjort det han skal, kan de jo vite hva de vil. Det kommer ikke noe straffrettslig ansvar for det. Det er bare vanlig. De som da var uheldige og truffet et vedtak fordi at de ikke forstått loven riktig og sånt, så er jo kommunens eventuelle ansvar for det tiltak har man måttet foreta seg svært begrenset. Det kan være at han må betale noen advokatkostnader og noe sånt for at saken blir prøvd på nytt eller et eller annet. Men å komme dit er at det tiltakshavers ansvar for retts vilfarelse skyves over på det offentlige. Vi var blant annet oppe i den Grimstad-saken, der de er klinkende klare på at tiltakshavers rettsvilfarelse var ingen unnskyldning. Han måtte være så god 45 dager i fengsel for å ha
500 kvadratmeter eller nettareal uten søknad. Han burde ha visst det. Han fikk selskap av ansvarlig utførende da, og han burde også ha visst det. Da hadde han leid inn en underentreprenør, og han fikk noen 100 000 i både inndragning og i bot. Han burde ha visst det, han burde ha sjekket opp. Den som utøver en handling som er grov, uaktsom, som i dette tilfellet, risikerer jo et helsestraff inntil 2 år og betydelig økonomisk straff. Så det er tøffe bestemmelser, den er jo skjerpet i 2006.